La meg vise noen eksempler på å regne på volum. For å kunne gjøre det, så trenger jeg en liste med formler. Jeg klarer ikke å huske alle de formlene for å regne ut volum og areal av overflaten på de her geometriske figurene. Så ja, jeg kan jo huske noen av de, men det kan være greit å ha den lista med de formlene tilgjengelig når en jobber med sånne oppgaver. Så la oss se på den første oppgaven her. Finn volumet av esken, står det. Så ser vi 5 cm, 3 og 1. Da tolker jeg det som et prisme. Der grunnflata blir da 5 cm ganger 3, og høyden er 1. Så la meg skrive opp formelen. Sånn. Grunnflaten, det blir lik 5 cm ganger 3 cm, og så ganger vi med høyden, og får 15 kubikkcentimeter. Ok, neste oppgave. Hvor mange liter rommer esken? Da er det den samme esken det snakker om. Vi vet at 1 liter, det er det samme som 1 kubikkdesimeter. Her har jeg fått et svar i kubikkcentimeter. Så jeg må regne om fra kubikkcentimeter til kubikkdesimeter, og det er det antall liter som esken rommer. Så la meg bruke tabellen. Jeg vet at 1 kubikkcentimeter, se om i tredje, er lik. Det er 0,001 kubikkdesimeter. Sånn. Jeg skal ha 15 kvadratcentimeter, nei, kubikkcentimeter. Da ganger jeg med 15 på begge sider. Og da får jeg 0,015 kubikkdesimeter. Og det er jo det samme som liter. Og det er svaret. Skal vi se. Neste oppgave. Finn lengden x, står det her. Ok. Jeg har tydeligvis en boks som kan tolkes som et prisme med grunnflate x ganger 2 cm. Jeg ser høyden er 2 cm, så ser jeg jo at volumet er 32 cm i andre. Da ser jeg den feil i oppgaven. Så la meg rette på den. Det skal stå cm i tredje der, det er jo et volum. Så nå er det en lengde vi skal finne, men vi kan bruke samme formel. Så vi setter opp volumformelen for et prisme, nemlig V er lik grunnflate gang høyde. Volumet, det vet vi, det er 32 kubikkcentimeter. Grunnflaten, det må være x ganger 2 cm. Og høyden, det er 2 cm. Sånn. Og da kan vi gange sammen 2 cm ganger 2 cm. Og da får jeg 4 kvadratcentimeter ganger x. Jeg har bare byttet posisjon på x-en. For å få x alene nå, så kan jeg dele på begge sider med 4 kvadratcentimeter. Sånn. Og da kan jeg forkorte 4 kvadratcentimeter mot 4 kvadratcentimeter. Og så står jeg igjen med x. Og da har jeg lyst til å bytte høyre og venstre side. Det har jeg lov til. Skriver x er lik 32 kubikkcentimeter delt på 4 kvadratcentimeter. Det må bli 32 delt på 4 cm. Fordi når jeg deler et volum på et areal, så får jeg en lengde. Så 32 delt på 4, det blir 8 cm. Neste. Her har vi oppgave D. Finn volumet i liter, står det her. Ok. Den tegningen her tolker jeg som en sylinder som ligger nede, som har høyde 34 cm. Og så ser jeg at diameteren her er 8 cm. I formelen for sylinder, eller volumet av en sylinder,
så er det radius jeg skal bruke. Derfor må jeg regne om denne diameteren til en radius. Det er jo halvparten. Så har jeg r lik 4 centimeter. Men jeg starter med å sette opp formelen. Sånn. Og så må jeg sette inn riktig lengde i de forskjellige bokstavene her. Vi har pi ganger r i andre. Radius her er 4 centimeter. Da skriver vi 4 centimeter, og i andre. Jeg synes det er greit å skrive parentes her, for ellers er det lett å glemme å ta 4 au i andre. At det ikke blir 4 kvadratcentimeter, men det blir 4 ganger 4 kvadratcentimeter. Høyden er 34 centimeter, og nå er det jo bare å regne ut svaret på kalkulatoren. Eller, jeg tar med en liten mellomregning, så en ser at det blir 16 kvadratcentimeter her. Og det ble 1709 kubikkcentimeter. Vi skal finne volumet i liter, så vi må regne om fra kubikkcentimeter til kubikkdesimeter. Siden kubikkdesimeter er det samme som liter. Så da vil jeg bruke denne tabellen igjen. Så vil jeg skrive opp 1 kubikkcentimeter er lik 0,001 kubikkdesimeter. For det har jeg funnet i tabellen her. 1 kubikkcentimeter er det samme som 0,001 kubikkdesimeter. Nå ganger jeg på begge sider med 1709, og da får jeg at 1709 kubikkcentimeter er det samme som 1,709 kubikkdesimeter, men siden det er det samme som liter, så kan jeg bare skrive liter her. Jeg kunne eventuelt ha rundet A til 1,7. Det hadde vært helt greit. Neste oppgave, da må vi opp igjen her. Skal vi se. Finn S står det her på oppgave E. Jaså. Hva er det her? Det ser ut som en kjegle som ligger på siden. Og så har vi radius lik 2. Og så står det at arealet er lik 50. I en del formelsamlinger så står det jo eller overflate sammen med volym. Volym er en kjegle, og så overflate. Men jeg foretrekker å skrive A, arealet av en kjegle, det vil si arealet av overflaten av kjegla. For jeg liker ikke å bruke bokstaven O i matematikk, for da er det lett å blande det med null. Så vi har arealet av overflaten på denne kjeglen er 50. Og vi ser den oppgaven her, den har ikke noen benevning. Så da slipper vi å tenke på det. Det kunne ha vært 50 centimeter, nei, 50 kvadratcentimeter her kanskje. Men vi regner uten benevning her. Så vi skal finne S, det vil si den lengden fra kanten her og ut til tuppen av kjegla. Vi har en formel som har med S å gjøre, og den har vi her. Så vi starter med å sette opp den. Sånn. Så setter vi inn alle de kjente opplysningene som vi har i oppgaven. Vi vet jo R, og vi vet A. Sånn. Og nå er det bare S som er ukjent her. Da løser jeg denne ligningen med hensyn på S. Før jeg kan gjøre det, så kan jeg regne ut det som står her. Eller la meg flytte over pi ganger 2 i andre, nemlig 4 pi. Så jeg får, når jeg flytter over pi ganger 2 i andre, som er det samme som 4 ganger pi, over på venstre sida, så får jeg 50 minus 4 pi. Og på høyre sida så står det igjen pi ganger 2 ganger s, som jeg kan skrive som 2 ganger pi ganger s. For å få s alene, så kan jeg dele på begge sider med 2pi. Og når jeg gjør det, så kan jeg forkorte 2pi med 2pi her. Og så har jeg lyst til å bytte høyre og venstre side. Da får jeg s er lik. Og så får jeg 50 minus 4pi i telleren.
Og det ble 37,43. Og så skal jeg dele på 2pi, som blir 6,28. Og da er vi nesten i mål. Det ble 5,96, som velger å runde av til 6 her. Ok. Neste oppgave. Oppgave F. Skriv som liter, står det. Så nå må vi bruke den tabellen igjen. 323 kubikkcentimeter som kubikkdesimeter, og 0,128 kubikkmeter som kubikkdesimeter. Så la meg starte med denne kubikkcentimeteren først. Så jeg kan skrive 1 kubikkcentimeter er lik 0,001 kubikkdesimeter. Se det her, 1 kubikkcentimeter er lik 0,001 kubikkdesimeter. Jeg ganger med 323 på begge sider, sånn. Og da får jeg 0,323 kubikkdesimeter. Så gjør jeg tilsvarende for kubikkmeter. 1 kubikkmeter, det er det samme som 1000 kubikkdesimeter. Sånn. Jeg skal ha 0,128 kubikkmeter. Da ganger jeg med begge, på begge sider med 0,128. Sånn. Og da får jeg 128 kubikkdesimeter. Så da er jeg klar for å finne svaret. 323 kubikkcentimeter pluss 0,128 kubikkmeter. Det er 0,323 kubikkdesimeter pluss 128 kubikkdesimeter. Og det blir 128,323 liter. Neste, det er siste oppgaven her. Finn volumet, står det. Her har jeg en slags boks med denne klippet hjørnet her. Eller den er litt skakk. Så jeg har en grunnflate på 3,5 kvadratmeter. En høyde på 1,7 meter. Det er i hvert fall, jeg tolker det her som et prisme. Og det har vi en formel for. Et prisme, det kan være en hvilken som helst form i bunnen som grunnflate. Så går det rett opp en høyde. Og så er det den samme formen som er på toppen. Og det er sånn jeg tolker den tegningen her. Og vi har en formel for det. Volum er lik grunnflate gange høyde. Så vi setter inn 3,5 kvadratmeter ganger 1,7 meter. Og det blir 5,95 kubikkmeter.